Her sitter det en glad dansk gutt som skåret to mål i første gang og ble belønnet med å bli byttet ut. Ja, en veldig spesiell omgang det. Følte jeg bidro ganske bra, men det var det beste for laget i dag. Og vi klarte å snu det til en 4-3 seier, så det var helt nydelig å sitte og se på. Ja, og så må det ha vært litt ubehagelig å sitte og se på, for du gnir rumpa litt mot setet deg. Ja, jeg vil heller være på banen. Det er mer rolig, men ja, det var moro at vi fikk det til slutt. Ta oss og beskriv målene dine fra ditt ståsted. Ja, første mål er vel jeg få en ball i mellomrommet fra Anton. Det er noe vi har øvd på denne uka her. Avslutningen for den distansen der, så det var godt å se den gå inn. Og det andre målet er vel at jeg er litt snu inn i boksen og... Jeg oppfanger en ball foran keeperen enn å hette den inn. Steffen, når vi har levert en sånn forestilling som det der, så må det gå an å kose seg med litt eller annet fisk. Ja, vi fisker til oss 3 poeng i dag, og nå må vi feire med litt sushi. Så det var perfekt restitusjonsmat i dag. Det skjer jo noe rett før pause som gjør at det blir gjør masse i gryta, og du med fler blir byttet inn, og vi har 2-2, og vi skal spille 10 mot 11. Oppsummer den andre gangen litt for oss, da. Nei, vi visste jo at vi kanskje ikke kom til å dominere kampen i andre måneder, men fy faen for en innsats av alle mann. Vi viser hva som bor i oss da. Så lenge vi gjør jobben 100%, så kan vi slå de fleste lagene med 10 mann. Så har vi Leander som kommer inn og gjør en fantastisk kamp. Trygg og god. Og, ja. Så det var utrolig gøy å spille igjen. Ja. Og så er det jo, Leander er jo ikke alene med å komme inn og gjøre en god innsats, ikke du eller alle gjør det, men i oppbyggingen til målet også, så er du i duelspillet, gjør drittjobben og er med på å gjøre at det her blir 3 poeng til slutt. Ja, det var det jeg skulle inn for å gjøre i dag. Springer på alle baller og tar duellene, så ja, prøver å gi hele laget energi, så ja, deilig at det ble mål ut av dag. Energi, det gir du, det lurer vi ikke på. Steff, beskriv hvordan det er å vinne en sånn kamp som det her, som blir en sånn ordentlig, ordentlig krigerkamp. Nei, det er så deilig. Det er spesielt deilig for meg å komme inn og føle at du bidrar skikkelig, og for de andre gutter som har sett masse på benken også, så det er en skikkelig laginnsats i dag, og ja, Simon var uheldig i dag, men da backer alle andre opp om, så ja, vi har et fantastisk lag på gang, og en vanvittig god moral, og det er moral som avgjør i dag. Jeg kjenner en kar som sier det at hvis ikke du kommer på Sarpsborg stadion, så kan du fort finne på å gå glipp av noe. Du tok jo ikke helt feil i dag, eller? Nei, jeg gjør ikke det. Det er de som ikke var her mistet noe sykt i alle fall. Det skal jeg si. Men ja, vi klarer å vinne det i slutenda. Men sen er det, det går ifrån Division 5-fotboll til champagnefotboll. Så vi går från Bilbon-fotboll till att spela på en hage här bak stadion liksom. Det er poeng det, men vi har snakket litt med noen andre gutterne om litt om moralen i laget. Vi kommer ut i andre gang, det er 2-2, vi er 10 mann, og så drar vi landet en seier. Forklar hvordan det egentlig er mulig i eliteserien i fotball. Nei, vi har gutter som kommer inn fra siden og gjør et kjempejobb. Steffen, Martin, Magna gjør otroligt jobb. Du ser Steffen, altså, du ser målet vi skårer der. Jeg vet jo, altså, det finns inte en chans i världen att Steffen inte ska vinna den duellen. Det såg jag igår i tidningen. Nu bara kommer han och så vet jag, då är det bara löpa. Och så skårar vi efter på det, och det är matchvinnande. Sådana saker. Så att vi har en kämpegrupp här, och listan är väldigt höjd, det vet vi alla. Men den här bundnivån må vi ta upp. Så är det. Forrige match her hjemme så satt du 2 straffer i den samme nettmaska på din høyre side. Nå snudde du om og satt den i den nettmaska som er helt nærmest stolpen på motsatt side. Deilig straffe. Ja, det gikk i mål. Alle straffer som går i mål er bra, så at, ja, det så var det. Publikummet vårt er med og løfter vårt framover i dag. Vi må jo kunne si det. Ja, det var kul. Vi har missat en gruppa där bakom mål som har varit väck från stadion, och det märktes väldigt mycket att de var här idag, så att det trängte vi. Utan dem idag tror jag faktiskt inte vi hade vunnit. Banens bästa blev det korrat idag. Grattlar med det. Grattlar med scoring, grattlar med 3 poäng. Assist också, tack. Och så fortell lite om det trycket som är på stadion idag, för det är lite ferietid och lite ferietal och sånt på antal tillskur här, men för ett deilig tryck. Ja, jeg merker det skikkelig i dag. Det var godt å merke. Det var kult å sitte på benken i andre omgang og merke hvordan de
var liksom vår 11. mann da, selv om vi var en mann mindre på banen, så jævla kult. Og så kan vi slå Sandefjord med 10 mann, så kan vi i hvert fall reise til Bodø og slå dem med 11 mann. Ja, det bør være mulig det. Vi er gode når vi er gode, så tar vi bort de individuelle feilene, så slår vi Bodø på søndag. Nei, riktig. Deilig, Mikkel. Gratulerer med en nydelig match og to herlige scoringer. Deilig, takk.